Wow. Batman hadde 7 landeplager. Ja, Christian Bale i Gods and Kings Exodus. 7 landeplager, ja. Exodus, Gods and Kings. Yeah! Exodus, Gods and Kings tar for seg en veldig kjent historie fra Bibelen. Moses skal befri sitt folk som er beholdt som slaver i Egypt for å bygge frem det store kongedømmet. Men selvfølgelig, dette er jo ikke noe som skjer veldig fredelig eller humant. Exodus, Gods and Kings er ikke en spesielt hyggelig film. Og med det så mener jeg at dette er en mørke og voldelig film. Det blir ikke lagt skjul på det i det hele tatt. Filmens tone blir lagt frem på en veldig seriøs måte. Det tar ikke mange minutter før du skjønner at yes, ungene, de skal ikke være med. 15 år, yes. Jeg liker måten du blir tatt med inn i historien på. Visuelt sett så er du i Egypt, og Ridley Scott har absolutt gjort en god jobb for å få deg med inn i denne tidsalderen. Jeg synes at det er veldig viktig for en film av denne kaliberen at du føler at du er i omgivelsene der som alt foregår. Når det kommer til skuespillprestasjonen, så er det ikke noe annet enn å ta seg kapper for Christian Bale, som igjen gjør det fantastisk på filmlerretet. Med Ben Kingsley så er det de to som jeg virkelig får øynene opp for i filmen. Og mens resten av gjengen gjør en relativt bra jobb, jeg synes kanskje noen av de ligger litt sånn over the top enkelte plasser, og de vet ikke helt hvordan de skal gripe rollene. Men alt i alt så er det ikke så veldig mye å si på det, at det er ikke noe som irriterer meg veldig mye til tider. Når det kommer til filmens historie, så er det mange gode kvaliteter, og filmen jobber godt med å få deg som publikum til å tro på dette. Jeg synes at det er kanskje småting som gjør at det var liksom ikke helt troverdig, og nei, de hadde aldri gjort det. Men til syvende og sist så er det absolutt ikke noe å si på historien. Det er en solid og balansert historie som fungerer generelt hele tiden. En ting som jeg må si med historien som, det kan være negativt, men egentlig så fungerer det så lenge du følger med. Det er at det kan gå 5 sekunder, og du ser vekk, og så er du 2 år senere. Boom, 2 år. Og hvis du ikke har følt med på de 5 sekundene, så skjønner du ingenting. Og så må du hente deg opp igjen bitte grann, og så er det ikke noe problem, egentlig. Historien bygger seg rundt Moses og den fremtidige faraoen Ramses, de har et vennskap som jeg gjerne ville ha sett mye mer av. For at historien bygger seg slik at publikum skal ha en medfølelse for deres vennskapsbånd. Dette merkes veldig mot slutten og midt i filmen, at ting, du føler at, her skulle jeg ha hatt medfølelse for han. Men det blir ikke noe av det, for det at en føler de har liksom skippet mye av den oppbyggelsen som de gjerne kunne hatt i begynnelsen, for at du som publikum skulle se båndet deres, som skal være veldig sterkt, et veldig sterkt og fint vennskap i teorien da. Dette greier ikke filmen å gjøre helt, og jeg kan skjønne det på en måte, for det filmen varer i 2 timer og 30 minutter, og allikevel så er det liksom ikke så mye du kan kaste ut uten at det ikke blir sammenheng i historien. Så jeg skjønner kanskje at de fant ut at nei, det var kanskje ikke det viktigste. Og de har på en måte rett, men allikevel så synes jeg at det var en vital ting for at jeg skulle føle at karakteren var enda mer troverdige og fungerende. Jeg tror at en av tingene som gjør at jeg synes at denne filmen er overraskende bra, er at jeg har ikke bygd opp de store forventningene til han. Han har falt litt under radaren, og til syvende og sist så synes jeg Exodus, Gods and Kings er en veldig underholdende og på en måte en litt lærerik film i forhold til tematikken og det han ønsker å bringe fram med budskapene sine. En ting som jeg liker veldig godt med filmen, som jeg tror Ridley Scott har gjort litt for å få en litt mer virkelighetsnærende, er måten ting bygger seg opp på. Og med det så mener jeg at
de har kuttet ut enkelte ting, elementer fra den originale historien, som med på å gjøre filmen litt mer realistisk, om du kan si det sånn. Det litt med at en føler ikke at dette blir en veldig overnaturlig film. Og det litt på grunn av måten de har gjort og bygd opp enkelte situasjoner på. Exodus Gods and Kings en mørke og triste film. Det ikke tvil om at filmens budskap kan brukes i dagens samfunn og situasjoner rundt om i verden. Og jeg synes allikevel at filmen gjør så mye bra i forhold til det som negativ, at jeg lander på en meget sterk 4, og muligens neste gang jeg ser den, så vipper jeg kanskje opp den 5. Alt i alt så jeg veldig fornøyd, og jeg synes at filmen gjør egentlig mer eller mindre alt rett. Men det mange sånne småting som drar meg ned, og ting jeg ønsker jeg kunne sett mer på. Så alt i alt en meget underholdende film som jeg kan anbefale videre. Kommenter gjerne ned forbi hva du synes om Exodus Gods and Kings. Så ses vi selvfølgelig til neste film.